trykker du bak her. Så går du sånn, hvis jeg trykker på en av de knappene her, mange knapper. Går brus her på rymmen, så får du med brus og litt sånn mat, og så er det kake her. Skål med pianetter og sånn, eller? Ja, litt sånn. Så er det bare trøyene. Ok, og så, hvis jeg kommer til noe, og så la på meg, vet du. Men en gang folk hører at jeg har noe som er litt sånn, jeg har sånn rare sko, så har jeg sånn, så når jeg kommer, så har jeg sånn, da ser jeg noe. Da blir det sånn skikkelig, ja, når jeg kommer inn, så kommer det da, musikk. Da gjør jeg det. Er det party?